kjære mennesker på internett. Dette er meg fra senga mi. Yep, du synes det kanskje er en rar setting. Det gir mer mening når jeg forklarer at jeg skal opp grytidlig i morgen. Jeg skal til Sverige, så jeg må stå opp klokka 6 i morgen. Tjo hei! Jeg drar de sammen med Hanna Martine og Amalie Olsen. Vi skal rett og slett til Akospatle sitt headquarter. Vi skal teste ut disse produktene samt lage noe kjær. Dette er samarbeid som jeg har med Akospotless, helt åpenbart. Duh! Og jeg kjørte egentlig på med det, fordi jeg har opp igjennom året slitt med ganske uren hud. Det kan du se her. Det har ikke vært pent i tider. Og jeg vet at mange av dere boys sliter med det. Jeg har nå ish 2 år brukt produktene til Akospotless. Og jeg hadde ikke inngått et samarbeid om jeg ikke hadde ment det jeg sier. Boys, det er helt lov å pleie sin hud. Det er helt menneskelig, og det er tabubelagt. Men alle gjør det, og alle burde gjøre det. Den her bruker jeg for å rense, og de to her bruker jeg for å fukte. Bruker den her når jeg står i dusjen, tar det på, og så la jeg vannet renne over når jeg har hatt det på en liten stund. De to andre bruker jeg litt alt ettersom. Den her pleier jeg å ta på etterpå at jeg er ferdig fra dusjen, og den her pleier jeg å ta på nå. Noe vi skal gjøre igjen. Disse produktene får du nå på Vitus Apotek. Jeg må rett og slett legge meg, fordi jeg skal tidlig opp, og kjenner om hva skjer rett, så kommer jeg til å slumre litt. Det er også veldig viktig å nevne at det her ikke er noen mirakelkur, så det er liksom ikke sånn at kvisene bare bom forsvinner. Men det forebygger. Det hjelper huden din in the long run. Så nå har jeg fått fullført dagen min, kjører på i morgen, dundrer bort til Sverige, og vi bare avslutter med Paradise, der vi kan bare si god natt! Du gamla, du fria, du fjell. Nå er vi i Stockholm. Vi finner ikke taxi. Vi aner ikke hva vi skal gjøre. Jeg må også si hei til dere da. Hei, Anna. Hei, Amalie. Hvordan går det bedre? Var det fin flight? Det går bra. Jeg er varm. Og deg. Er det bra? Du er legt. Så det her blir jo en day in my life i Stockholm i veldig kjapp form. Også en challenge, fordi jeg har ikke noe kort. Så det kan bli utfordrende. 0 kroner. Eller, nei, tulla. Jeg har faktisk en 10-er. Den er norsk, men vi satser på at det fungerer for det. Labrottene? Lage... Toner? Toner. Aner jo ikke hva som er halvparten av de greiene her. Nei, vi... We'll figure it out together. Ja. Jeg gir det til deg, ja. Du følte bra med. Jeg tar den, ja. Du må jo lempe oppi da, du. Du skal jo over 500, Anne. Jeg vet jo. Yeah! Bra jobba! Nå er vi på jobb. Og så er vi videre til... Bullisorbate. Bruh! Vi trenger den og den. Så skal vi... Sånn ikke eksploderer med en gang på det greia. You can do this. Nå ødelegger jeg hele greia. Vi heier på deg. Nå er det på 90. Ok, greit. Nå må jeg gjøre quick maths. Ta det litt på kroppen. Skjønner du quick maths med, eller? Det er noen lavalampe. Det synes jeg er litt gøy. Det er sånn, jeg kan ligge og loke på kvelden, sånn jeg ligger og ser på sånn satisfying Instagram. Ja, satisfying Instagram. Satisfying Instagram post. All eyes on you. Noen som vil ha æren? Ja, Amalie kan ta den. Jeg tør ikke. Det bare legger seg i båndet. Det der er veldig, veldig, veldig bra. Var det ikke bare 5 av 3 da? Det er 3. Jeg har full stigning på sikkert 100. Vi må kødde på laboratoriet. Ok, det her er et viktig spørsmål, ladies. Ser den klar ut? Ja. Nei. Jeg velger å svare nei for å imponere. Jeg synes ikke den ser klar ut. Vi må fortsette. Med mindre jeg ser dritordig, så synes jeg den ser fin ut. Her på kanten har vi lite som har fastnatt. Ja, nettopp. Men Anders, var det ferdig? Ok, greit. Det er ikke mye sånn twist and twirls. Oi, det er det, ja. Fortere, ja. Jeg vet ikke helt om det var det du sa, men jeg... Du sa ikke fortere? Språkbarriere. Otroligt! Ja. Helt snyggt, hva? Jettesnyggt. Å, fy, det er skjønt. Ja, det er gøy. Sånn koser jeg meg med. Det er min ny type rolle. Jeg ser da. Jeg bare fucker med, det er magi. Hva er det du driver med? Det er sånn alle leger her, men nå har jeg satt jakka min. Oh, you ruined it, it's white. Oh, ok. Wow. Wow, well done. Da synes jeg vi har gjort en god jobb. Det er så bra med jeg, ja. For å stå og høre en liten stund, så vi vet at alt ting er helt løst og ferdig. Oi, jeg spjærlet. Jeg spjærlet, det var bare sånn. Forskerutrivån venter litt, og så kommer vi tilbake igjen straks. Er det...
kan du, vet du hva alt her inne er? Sander! Prøv. Ja, men du ser. Ja, jeg ser. Det er mye press her. Det er din tur. Nei, det er din tur. Kjør, Amalie. Stein, salt, papir. Randule is right. Nei! Da, chicas, har vi fått vårt produkt ferdig. Hva syns vi? Det er faktisk, jeg blir litt kry. Det er liksom... Litt kry? Du har så mange vanskelige ord. Kry! Skål for det. Da har vi produktet ferdig. Tenk fort. Da er det tid for kunst og håndverk. Vi har nå fullført vårt produkt. Og vi er klare for å klippe. Favoritt i kunst og håndverken, men... Hva fikk du? Jeg fikk nesten ikke bestått, for jeg klarte ikke å være så jævlig. Jeg fikk nesten ikke bestått i kunst og håndverk. Og så koser jeg på strekkode og sånn. Du kan det verte til de små tingene, Anna. Ja. Har du med at du knytter til deg? Nei. Har du sett han kidden som får en avokado på julaften? Avokado! Avokado! Ja, det er deg. Mission complete. Ako, spotless, blemishin, tritin is done. Jeg er veldig fornøyd. Er dere fornøyde? Veldig fornøyd. Står det randuller med Sander på det? Oi, det står en... Oi! Det la jeg ikke merke til. Ja, det er gøy. Handulle. Handulle. Er det mulig? Hvorfor skrikte du den kaffen der? Anna Martinez. Blemish, tritin, daily, purifying toner, you guys. Skål for deg. You guys are amazing. Oi, sorry. Farvel, kriger. Ja, krigeren her. Så er det vi da. Vi skal til flyplassen. Tur i tur. Og vi er hjemme igjen. For å avslutte det hele, du får nå disse produktene hos Vitus Apotek som nevnt i starten. Utenom det så har jeg vært Andule. Du har en snart legende. Og ta vare på huden deres, people. Det er viktig. Tudurup.